Flink ut, Jack. Her, her. Se her, se her. Ja, flink ut, Jack. Flink ut. Voksen, flott årene. Flink ut, Jack. Da er det første dagen igjen etter elgjakten. Jeg har vært pågående her i en ukes tid, og terrenget har vært stengt. Jeg har tatt meg fri i dag. Meldt flott vær, men det blåser dessverre veldig mye. Jeg har hatt 2 stander til nå med fugl som sitter så tett at jeg bare har hørt vingeslagene inne i skogen. Nå er vi på et av de høyeste punktene i hele terrenget, en kolle. Jackfrost, jeg går forbi han. Han står faktisk bare 7 meter til høyre for meg, men han sto bak et grantre. Så jeg får skrudd på kamera og gjort meg klar. De 2 andre har ligget litt lenger foran enn vanlig. De 2 andre fuglene vi har stand på, så jeg tenkte at den ligger ikke over første kul, men den ligger sikkert over andre hvis det er noe her. Så da sniker jeg meg ganske lydløst ned og over kul nummer 2, og jeg hører at Jack går av bak meg. Så da forter jeg meg opp akkurat til det Jack kommer opp ved siden av meg omtrent, tror jeg da, jeg synes jeg husker det. Og da letter den årene relativt tett, men den går rett ned. Bra skudd. Sånn. Skal vi se om vi finner noe mer fuglsjekk. Vi har vel en 5 timer igjen å gå. Det er altså så nydelig fugl. Sjekk den blå fargen. Da går vi videre. Der satt tiuren. Fikk jeg. Flink ut, Jack! Flink ut!
Takk, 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 takk. Takk, takk. Takk, takk. Da datt tyren igjen. 5 år siden sist. Og jeg tenkte jeg fikk den. Og så ser jeg bare at Jack stopper her. Hvor det er heftig basketak. Nå henger jo faen meg tarmene ut her fra siden. Å, helvete. Men fy faen for en fugl. Å, Jack. Å ja, jeg har løpt etter Jack i 180 meter. Og jeg så han fotet tyren. Flink gutt, Jack. Flink gutt. Fy faen, der var tyren. Og det er 5 år siden sist. Flink gutt, Jack. Flink gutt. Fy søren for en følelse. Jeg visste det var tiur jeg skulle gå etter i dag. Det er et nytt terreng i år. Og vi så en tiur i området her, og en røy, forrige helg. Nei, forrige onsdag. Og det bare skriker tiur av den skogen oppi her. Og så har jeg sikkert løpt 180 meter etter Jack. Altså det var stand på stand på stand, men jeg klarte ikke å ta han igjen. Og jeg visste han fotet noe. Og så ser jeg han 31 meter foran meg på GPS-en. Så får jeg øye på han, at han står nedover her. Og da jeg kommer frem til han, så ser jeg at her går det en sånn perfekt slukt akkurat nedi her. Og det var der det sa stopp på tiuren. Da tok den på vingene da jeg kom opp på siden av Jack. Det er jo helt utrolig hvilken fart de får i oppoverbakke på så kort tid, altså, liksom. Jeg fikk skutt den gjennom en gran her. Jack, takk, takk. Og så ble det basketak mellom Jack og tiuren. Jeg har jo jaktet i samme terreng i alle år. Og det er et orreterreng. Der er det lite storfugl. Så det er ekstra spesielt med den tiuren, altså. Og jeg er fornøyd med det orreterrenget, ja. Altså, det er masse fugl der. Og vi får det til bra der, men det gjør jo at denne tiuren betyr ekstra mye, for det er langt mellom de. Altså, fytti helvete for en fugl. Flink gutt, Theo.
Flink gutt, Theo. Flink gutt. Nå har vi gått et stykke etter at jeg skjøt den røyen. Theo hadde stand 30 meter for meg. Pappa var inne hos han, og jeg gikk i kanten. I tilfelle det skulle komme noe ut mot meg, og det gjorde det. Jeg tror det var et bra skudd. Den gikk rett ned og var steintau da vi kom frem til den. Flott fugl. Bra, Theo! Det var to. Ja, den ene fløy nedover. Og han sto på det, ja? Ja, 2 sekunder. Ja, Så flink, Theo. Ja. Det var bra, det. Det hadde hatt årets første fugl, og det var deilig. Jeg har ikke sett så fryktelig mye i dag, men det blåser enormt. Så vi prøver oss med lesiden på vei tilbake. Nå beveger den seg. Nå har jeg gått støkk det meste av dagen, og hvis det er sånn de trykker, så er det jo ikke rart. Jeg har sett mye mindre enn pappa og Theo.
Flott fugl. Har vel sett rundt 50 fugl i dag. Har fått 2. Og bommet på 2. Fine kull. 7, 8, 9, 10, opp til 15 fugl. Nå er det 20 minutter til hytta, og så skal vi hjem. Og så begynner vi med skogsfugl på lørdag, onsdag i dag. Det gleder vi oss til. To stykker satt her. Fikk en høne. Flink ut, Jack! Så var det en til som forsvant over der hvor Jack står nå. Flink gutte! Her ligger han. Her. Her, Jack. Gå rundt. Gå rundt. Det skuddet tror jeg blir kult å se på. Flink gutt, Jack. Ja, da ble det en fin avslutning på dagen. Vi prøver egentlig bare å komme oss til bilen, men her satt det en århøne og en århane. Kjempemorsom situasjon. Et kjapt skudd rett før den kom seg bak noen trær og ut av syne omtrent. Disse funket helt elendig i går. Det hadde regnet, og jeg brukte Bergans Raipas bukse. Da hørte jeg bare sorsing fra den buksen. Men i dag bruker jeg en som var hva er det man kaller det? Sånn slags børstet mikroflis. Og da funker de veldig bra, faktisk. Med en gang det kommer litt vind, så er det jo helt ubrukelige. Men ellers så er jeg fornøyd med de til skogen. Satte 5 stykker helt åpent. Det er merkelig, altså. Jeg visste ikke hvor Jack var der. 6 stykker satt der.
Den siste her hadde jeg fått, men jeg så ikke helt. Flink ut, Jack. Med mindre det var den siste som dro ut der, som var den jeg skjøt. At den gikk i bakken, og så kom seg rett på vingen igjen. Det er i så fall krise. Her! Der gikk jeg rett på den. Flink ut, Jack. Flink ut. Der lå det en 5, 6, 7 stykker der. Jeg vet ikke helt hva han driver med. Jack! Takk skal du ha. Ja, så flink gutt. Takk skal du ha. Takk, takk. Takk, takk. Jeg har fulgt jeg har egentlig gått relativt tett i dag. Så fulgte jeg et belte her nede med trær. Før jeg ombestemte meg og tenkte at fader, kanskje de rett og slett ligger helt åpent i dag. Flink ut, Jack. Flink ut. Der var det mye brunt, for å si det sånn. Stor, fin kylling. Denne helgen har fuglen sittet tett og lett. Det har vært veldig vanskelig å komme på skuddhold. Har jo ikke kommet inn på en eneste stand en gang. I hvert fall ikke noe jeg får skuddsjanse på. Godt å få fugl. Flink ut, Jack. Her, her, her. Den går, løper. Her. Der, ja. Flink ut, Jack. Ja, så flink. Ja, så flink. Skal du ta en liten seiersrunde? Kom her. Kom her. Kom her. Kom her. Takk. Takk, takk. Takk, takk. Da er vi straks ved bilen. Flott arbeid av Jack på en enslig høne. Dagens fjerde fugl. De trykker litt bedre nå etter lunsj på ettermiddagen. Og det er bare det som skal til. Komme på skuddhold. Flink gutt, Jack. Litt sånn som starten i fjor, Jack. Nesten ingen århaner å se, bare århøner. De går i sekken, de også. Rugde.
Bra, Jack. Flink gutt. Ja, så flink. Der lå det 2 rugdyr. Apport. Her. Apport. Kom inn. Her, Jack. Se her. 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 Der. Der, ja. Åja. Er ikke du en rugdeapportør, da? Oi. Det var et bra treff. Den har gått opp her i... Så den tror jeg spiser i... når jeg kommer hjem. Fytti helvete, det gjør vondt. Da gikk det ned mellom 2 steiner under mosen. Det kunne godt være enn det gjorde. Å, 5 har jeg bommet på begge. 5! Helvete, ass. Jeg skulle ha 2. Den fikk jeg. For en fart. Det ble 3 ryper i sekken, og fornøyd med det. Nå venter god kald øl på hytta, og så prøver vi igjen i morgen. Da skal det blåse enda mer og regne skikkelig mye, men uten mål. Jeg prøvde elektroniske plugger i dag, det funket helt fint når jeg var veldig i siden og det ikke blåste, men i vinden så er det som å gå død, altså. Den prøver å jevne ut vinden med å skru på støydemping, og det blir bare så... Men jeg sprengte en trommine i sommer, så jeg må gå med dette her i høst.
I dag har det vært tett tåke, veldig mye vind, regn. Det har lettet nå den siste timen, men har sett vesentlig mindre fugl I dag enn I går. Jeg hadde blitt kull på 6 stykker I området her I går, så det kan jo ha vært en av de. Ja, jeg ser faktisk en stein jeg skjøt I går. Klokken nærmer seg 6:30 faktisk, så nå det igjen rett ned på hytta med fyr I peisen og masse god drikke. Fortsatt flott I fjellet. Hei Theo. Ja, denne her så ikke du. Den skjøt jeg uten deg. Ja, det deilig med rype. Ja. Flott fugl. Dagen har vært preget av tett tåke, mye vind og regn. Meldt bedre I morgen, så vi satser på å se enda mer fugl. Enda mer liv I fjellet, det deilig. Innmari godt å være I gang igjen. Tom for batteri på GoPro, og jeg tror ikke jeg fikk det på shotcammen. Men vi fikk en til, en kull på 5, som jeg støkket opp. Ned, ja. Her det bratt. Ligger jo ikke der jeg forventer. Den der skadet, og den...
10 stykker. Ja, det var svært kull. En rådvann med 3 fugler, i hvert fall 2 årander. Så jeg ikke helt hva den siste var. Jeg fokuserte på den som kom rett mot meg. Og endte jo åpenbart opp med å drite meg totalt ut. Det er ikke engang noe unnskyldning på det der. Det er bare så jævlig dårlig. Plutselig så sitter det faen meg 3 fugler og trykker så bra. Etter en dag uten skuddsjanser. Og har ikke kommet inn på fugl i det hele tatt. Jeg har sett de rette på 100 meter omtrent. Det var interessant. Og flaut. Jeg må sjekke shotcam. Jeg var sikkert borti den der, så den går vi etter hvis jeg var det. Flink ut, Jack! Det var rart at jeg ikke fikk den andre. Så det må vi se på shotcam, og så må vi gå etter den. Der ligger den. Her, Jack! Her! Steindau.
Apport, her. Nå løp du opp på den. Her. Få inn vinden nå. Her. Bort. Her, sjekk. Se her. Apport. Der, ja. Der lå den. Kom her. Ja, så flink. Voksen og ranne. Flink, Jack. Å, så fin. Da fikk vi til slutt. De har sittet så lett og løst i dag. Da går det godt å få denne. Så sinnssykt nydelig skog også, vet du. Da tårer han endelig. Jeg har fått tilgang til 2 nye terreng i år. Og sjanser jeg burde hatt har bare vært dårlig, rett og slett. Skikkelig dårlig skyting. Jeg tror jeg har bommet på 7 fugl for denne her datt. Nå har jeg fått 1 innimellom der da, men allikevel 7 bom før jeg treffer. Det var utrolig deilig å få den her, altså. Nå har vi vært ute i 6 timer. Så lå det 2 oraner der. Det var sinnssykt bra jobb av Sjekk. Sjekk har jo løpt 4,5 mil nå. Så det var innmari fortjent. Jeg ser han begynner å bli sliten. Men han har en sånn ståpåvilje at gir seg ikke før han er i bilen. Nå må jeg bare få se på det andre skuddet. Hvorfor jeg ikke traff den oranen, det forstår egentlig ikke jeg. Jeg tipper at jeg skjøt over, at jeg nappet til. Men vi går nå etter den uansett bare. Det er mottatt vei der vi skal. Jeg skal egentlig være hjemme om et kvarter, så det er sikkert ikke så populært, men må man så må man. Det skjer alltid noe i skogen. Det tok også litt tid før jeg skjøt, følte jeg da. For det var et eller annet i sidesynet mitt på venstre side som bare så ut som en mann plutselig, som sto bak der. I bakgrunnen, oppe her. Så da holdt jeg litt igjen, men den gikk jo... Det var jo ikke lenge det akkurat. Det er også første gang noensinne jeg går et sted hvor brunfugl er fredet, så nå må man tenke seg om før man skyter. Jeg har klart å holde igjen til nå. Så det skal nok gå fint, det. Ja, da så jeg på shotcam. Jeg skjøt foran, eller til venstre da, for den nummer 2. Jeg tror jeg har en trangboring i andre skuddet som gjør at det ikke var nok spredning der til at den ble truffet i det hele tatt. Men for sikkerhets skyld så bare går vi litt etter. Det er en høyde, ja, det går ganske bratt opp, 250 meter over kanten her, så hvis den ikke ligger mellom her og der da, så tror jeg den har kommet seg videre. Ja, jeg kan bare ta det kjempekjapt. Jeg har sittet og spist lunsj i 40 minutter, og så sitter det 3 stykker bare 100 meter bak der hvor vi har spist. Så var ikke klar i det hele tatt med kamera. Jeg tror jeg fikk det på shotcam. Det er veldig bra og kjapt skudd. Jeg er fornøyd med den. Gå med en jaktkamerat i dag, så Theo er ikke med, ikke Sjekk heller.
Flink gutt, Theo. Flink gutte. Åh. Flink gutt, Theo. Ja, du så flink til å finne igjen ferten av fugl. Når du først har stand og går av. Den der hadde jeg fått, men åpenbart ikke et skudd man tar, med tanke på Theo i veien. Flink gutt, Theo! Flink gutt, Theo! Ja, det var årets første sjanse der satte haglen seg fast i remmen på sekken, så jeg fikk den ikke opp i tide. Rett og slett blandet med dårlig skyting. Men vi går videre og prøver på mer. Fikk du den? Nei. Flink gutt, Theo! Flink gutt! Ja, kom da! Satt en tiur bak steinen her. Hva faen? Herregud. Den satt helt inntil steinen her. Dro ut. Det ble bom, altså. Det hadde jeg absolutt ikke forventet, at det satt en tiur her. Bare 10-15 meter foran Theo. Det var rått. Noen ganger bommer man. Nå skjøt jeg i hvert fall bak på andre skudd. Og sikkert bak over på første. Jeg var så klosshold da, vet du. Det ble morsomt å se. Satan. Den kom fort. Bra, Theo! Bra, Theo! Flink gutte, Theo! Flink gutte! Her det ca. 15-20 minutter etter den bommen på tiuren. Ja, så flink du Theo! Så drar Theo rundt myren. Og så kommer det en orrhanne som han har støkket ut. Den må ha sittet i treet, for den hadde litt høyde. Rett på meg. Er den død, eller?
Den har gravd seg ned her, så. Den var ikke helt død. Flink gutt, Theo. Det var et godt treff inn på siden. Åh. Denne her har vi gått mange mil for, altså. Allerede i oktober så gikk jeg med snø til over knærne her ute. Og i begynnelsen av november så smeltet jo nesten alt. Men det var akkurat sånn at det var igjen til kanskje noe av det verste knaseføret jeg har opplevd. Altså, så hele november har vært helt håpløs. Helt forferdelig. Og de dagene, altså november er jo en veldig fin måned, men her har vi liksom, jeg har aldri opplevd maken til før omtrent, altså. Jeg har sett en fugl om dagen. Jeg er ute og går i 7 timer, og alt man ser er liksom stjerten på en tiur i en brøkdel av et sekund. Det var det som skjedde forrige helg. Sånn her. Men fytti rakkeren, denne her var god å få. Også så nydelig. Flink gutt, Theo. Da kom desemberhanen i sekken. Flink gutt, Theo. Og vi har så vidt begynt. En skadet fugl. Ja. Var det en høne, eller? Takk, Theo. Takk. Eller var det en hjelpe? En liten hjelpe. Flink gutt, Theo. Det var jo greit at vi fikk den siden den var skadet. Flink gutt, Theo. Den er ikke skutt av noen jegere. Skal vi se her. Er det et sår på siden? Den har en slags klumpvinge. Det kan se ut som at den har brukket vingen, faktisk. Og at den har grodd på en rar måte. Jeg så det, og venstre... Den klarte ikke å fly med venstre. Med venstre vinge. Ikke noen jegere, for terrenget har vært stengt for elgjakt og åpnet i dag. Og her er det bare jeg som går nå. Det var merkelig. Så den var det greit at vi fikk. Den har overlevd. Den har jo grodd, altså den har jo overlevd en stund, men det er ikke sikkert den hadde overlevd vinteren på bakken. Den veien. Ja, kom igjen. Her er rugdesvor. Kom igjen, Theo. Det var merkelig og moro. Jeg satte 2 rugder da.
Flink gutt. Flink gutt. Den satt fast i den grenen her, den klarte ikke å komme seg gjennom. Jeg kunne skutt den der nede, men jeg gidder ikke å vasse nedi der. Det er så mye hogstrester og trær og bekk og dritt. Flink gutt, Theo. Og bak. Flink gutt, Theo. Flink gutt, Theo. Hadde vært treff så hadde den ligget her. Så det var bak. Jeg var rett og slett ikke klar. Flink gutt, Theo. Ja, så flink gutt. Da satt det faktisk orrfugl her. Da har vi satt en ny rekord i orrfugl bak huset. «673 meter hjemmefra. Det var en ny rekord i dag. Theo stand på 2 oraner 300 meter bak huset. Og rønne. Enda en årene. Det kunne jeg uansett ikke skutt. Men kommer oss innpå tross ganske mye vind. Røy er fredet. Andre røyen på kort tid nå.
Flink ut, Theo. Orrene får jeg heller ikke skyte. Enda en årene. Var det en høne? Ja, så du den? Jeg så den, men den kom akkurat bak deg. Ja. Ja, høne, ja. Var det begge som sto? Ja. Nei, så flinke gutter. Ja, Når du typisk. ser dem sånn, så ser du ganske fort om det er brunt eller... Ja, jeg merker det med en gang, egentlig. Med en gang, ja. Det er typisk at hver eneste skuddsjanse på disse 2 dagene har vært på det som er fredet. Ja, de har vi jo sett. I hvert fall i dag har vi ikke hatt nubber. Nei. Jeg har satt en røy, den er fredet. Så du den?